Men jeg tror vi har nok kunnskap nå, som vi får fra helsevesenet vårt, fra fastlegen, fra de budskapene som kommer fra Folkehelseinstituttet og ellers, at dette er håndterlig. Jeg husker Camilla Stoltenberg sa i starten at det er en mild influensa, mild forkjølelse, at det er en mild influensa, mild forkjølelse, at det er en mild influensa, mild forkjølelse, at det er en mild influensa, mild forkjølelse.